sammen, og velkommen tilbake til en Pokémon-video. Vi på Aker Brygge med Joakim Sehn, og dette Pokwalk. Og det har kommet sinnssykt mange folk her. Og det så mange folk her at det du kan egentlig ikke telle. Så det planen det at vi skal gå langs Aker Brygge, og så skal vi ta og fange en Pokémon. Så dette blir kult, så... Lurer på om jeg får veldig mye Magikarp i dag, fordi på Aker Brygge så det veldig mye Magikarp, men det kan også være veldig mye Tentacool og sånne ting. Men vi krysser tommeltottene for at vi får masse Magikarp. Eller hva? La oss starte. Da har man begynt å gå, og hvis jeg går langs Aker Brygge, som jeg sa, og det var en Gloom i nærheten, men... Kan ikke si helt at jeg ser den nå. Jeg vet ikke helt hvorfor ikke appen helt oppdaterer seg, men det kommer seg etterpå. Det veldig, veldig glatt ute også, så man må være litt forsiktig når man går, for jeg holder på å tryne i sted. Nå jeg på vei ned til der vi skal møte dem. Her spåner jeg opp en Gastly. Denne Gastlyen her, den i 180. Skal vi se om vi klarer å kaste den her uten å... mister mobilen i bakken. Så det spent. Det er spennende. Jeg skal prøve å lage 2-3 episoder ut av dette turen her, fordi mine videoer sånn cirka i 10 minutter. 160 XP, 180, den her kan vi egentlig bare ta og transfere med en gang, fordi det der egentlig veldig lite, skal vi si. Litt for lite for at jeg vil ha den. Og så det litt informasjon og historie på veien her, så det interessant, altså. En Goldeen. Lenge siden jeg har sett en Goldeen, altså. Det lenge siden det. Den her i hele 639, så det ganske høy Goldeen, synes jeg. Vi klarer å treffe den på første forsøk. Spørsmålet om vi i hele tatt klarer å fange den, det noe annet. Nå kommer bye-bye. Vi kanskje skal ta og si hei og hå til han her. Halla, hvordan går det? Oi, nice! Der står han, vet du. Det bare å slenge seg på med turguiden vår. Litt mye sol akkurat her nå, men det skal gå litt. Det skal bli litt bedre etter når man kommer inn i skyggen. Så, vi fikk litt Magikarp Candy, brunn av at jeg har jo Magikarp som en Pokémon Buddy. Og som du ser, så skal det også være en Magikarp i nærheten, så det kult! Der teleporterte meg! Jeg teleporterte meg! Nå! Halla! Hvordan går det? Veldig bra. Du er alene i dag? Ja, det er det. Det ikke ofte. Det ikke alltid to. Det ikke ofte, jeg har sett i hvert fall. Nei, det blir alltid sammen, men... Litt lenger nede for rådhuset, så har det tydeligvis gått til jernbane, det visste jeg ikke. Hæ? Det visste jeg ikke, nå lærte vi noe nytt. Nå lærte dere nytt også. Ja, men da går vi videre da. Fortsetter mot monolitten. Jeg så vant til å være i Frognerparken, men nå ikke jeg i Frognerparken. Men vi på Aker Brygge i hvert fall. Og det over 100 utviklinger, det mye. Jeg kan ut 14 iver nå. Og jeg har tatt på bussen fra der jeg bor. Jeg så veldig mye iver på veien. Dessverre så fikk jeg ikke tatt den, for jeg skulle ta litt pokestopper. Og vibrerte der. Hva var det? Det vibrerte, men jeg ser ingenting. Nei, jeg tror 372 candy på Eevee. 372 Eevee candy, det imponerende bra, det må jeg si. Du får si hei til kanalen. Hallo. Ja, du heter? Magnus. Magnus, ja. Så hvilke level du på Pokémonet? Start level 14. Oi, og høyeste Pokémonet igjen? Det Vaporeon med 917. 917, det ganske bra det. Og favorittpokémonen din Det den der boksegreia. Ja, hva heter den bokse? Hva heter den boksepokémonen? Hitmonchan eller Hitmonlee? Er det Hitmonlee, kanskje? Jeg tror det Hitmonlee, ja. Ja, det det. Hitmonchan bokseren, Hitmonlee sporten. Ok, der ser du. Fikk litt hjelp her. Nå fikk vi pokestopp. Ha! Men vi fikk bare én Great Ball og... To vanlige pokéballer. Jeg fikk en Great Ball, eller et eller annet potion, og så var det noe med berry, det liker vi ikke. Her har vi en Pidgey. Og en Magikarp. Og en Magikarp. Nei, den fikk ikke jeg. Nå spawner det faktisk opp en Magikarp i 89. Hva skjer med at jeg får så lite? Men
En vakker dag så får jeg 180 manager, for det høyeste jeg har hatt 176. Du har ikke Gardas? Jo, jo, jeg har Gardas. Jeg har veldig, det veldig få Pokémon jeg ikke har, skal si på den måten. Hvor mange mangler du da? Vi kan ta og se hva vi mangler. Skal vi se. Vi går inn på Pokédex. Og da, vi mangler den. Oi, oi, oi. Og så mangler vi den og den, og så er det de tre vi ikke kan få tak i, tror jeg. Ja, ja. Ellers så har jeg ganske mange. Ja. Oh, der spawner opp en tentacool. Ha, se her du. En tentacool. I hele 36. Det er sikkert for det er veldig mange... Jeg vet ikke. Jeg føler at alle de Pokémon jeg har nå fanget her er veldig, veldig... Skal vi si, veldig lave. Og det er veldig kjedelig at Pokémon er veldig lave her. Jeg skal ta og begynne å runde av her. Jeg kommer å dele opp denne her Pokémon i forskjellige deler. Slik at dere kan se part 1 og part 2, og videre, videre. Altså, jeg kommer ikke til å kalle det part 1 og part 2, men jeg kommer i hvert fall til å kalle det noe sånn at dere forstår at det er på en måte samme del, da. Her er en Horsea i hele 28 combat power. Det er ikke verdens høyeste igjen. Flaks med å kaste den. Jeg har jo fått touch-handsker, som jeg fortalte, eller vanter, touch. Vante fra forrige gang, så dette er jo mye, mye bedre for meg å ikke fryse på fingrene. Jeg fikk ikke så veldig mye, hva skal vi si, XP for det her heller. Men det får være greit. Vi får gå litt til, og så får vi se om vi finner noen Pokémon før jeg tar og avslutter episoden for i dag. Ja, du kan fortelle hva du driver med da. Akkurat nå selger jeg powerbanker på MobilePay, men utenom det så driver jeg Norges største Facebook-gruppe for Pokémon Go. Ja, du finner den nede i beskrivelsen her, hvis du er interessert i Pokémon og Facebook på Pokémon, så sjekk nede i beskrivelsen. Mm. Når var du startet opp Pokémon? Det var vel for et år siden, i september i fjor faktisk. Oi. Lenge før det kom ut. Oi, hvor mange medlemmer er det nå? 15.609. Det går litt nedover, men det er fordi trenden begynner å dabbe ned. Men det kommer også opp mot 10 daglige nye medlemmer. Nei, skal vi ta og avslutte episoden for i dag? Jeg tror vi gjør det. Ikke glem å sjekke ut han. Du har YouTube, har du ikke? Ja, men jeg er ikke så veldig aktiv, men jeg skal begynne å prøve å bli litt mer aktiv nå. Ettersom Joakim starter så fine ting nå, så... Ja. Nei, men da sjekker vi heller ut Facebook, da. Facebook, og så kommer YouTube etter hvert sikkert, og vi ses nok flere ganger. Det gjør vi. Det er ikke så ofte, vet du. Bli medlem. Lik videoen, hashtag Tom Opplevesi. Kommenter ned i kommentarfeltet hvis noe du lurer på, eller så får du fortsatt en fin dag, så snakkes vi. Ha det bra.